Har du noen gang lurt på hvordan man lager digitale konferanser? Nå skal du få lov til å være med og se hvordan man lager felleskonferansen som foregår i dag. Altså 2% af alle børn og unge i Danmark, og Norge ligger faktisk på niveau med Danmark på det her. Hvordan kan man så se det? Vi har nevreutviklingstilstander. Nå blir det en liten pause i programmet, og vi starter opp igjen 9:05. Tiltak. Kan du sende på at man nu ser man det her, og så du har det grans. Du kan selvfølgelig da vi ser på skjermen, det blir halvt etter jo. Men den kan komme hit da. Hvordan går det, Hege? Høyt stressnivå. Kan du gå bort? Du er bare en, tror jeg. Alt er bra. Lykke til. 30 sekunder. Så. 5. 4. 2. Se på. Velkommen tilbake, og velkommen til deg, Helene Barone. Du med oss live i studio her i dag. Helene psykologspesialist og jobber med det regionale fagmiljøet for autisme, ADHD og Tourette syndrom i Helse Vest. Og lang erfaring med å jobbe med barn og unge med ulike nevroutviklingstilstander. I dag så skal du presentere for oss og snakke om eksekutive funksjonsvansker og oppfølging av egen helse. Takk for det, Hege, og tusen takk for invitasjon til å holde forelesning på felleskonferansen. Jeg skal si noe om eksekutive funksjonsvansker og oppfølging av egen helse. Og dette er et viktig og etter min mening kanskje litt for lite vektlagt tema. Da har du fått sett litt hvordan det lages digital konferanse. Det er ganske mye ting som skal til for at det skal gå gjennom. Og i april så skal vi igjen lage nå de små her fra Studio Akryl. Det blir jo like spennende.